Og i dag skal dere få muligheten til å bli enda bedre kjent. Hvis dere tenker på hva en drømmeklasse og en drømmeskole er for dere, hvordan kan man se at det er en drømmeklasse når man kommer inn i et klasserom? Man skal respektere hverandre. At man, hvis man er alene, at man blir inkludert av andre. Drømmeskolen er en modell som skal bidra til et godt psykososialt læringsmiljø og fremme elevenes psykiske helse i ungdomsskole og videregående skole. Kom der, Therese her. Hei! Gjennom drømmeskolen får skolene verktøy og metoder for å gjennomføre arbeidet i praksis. Gå litt rundt, for å bli litt kjent med hverandre, bryte isen og litt sånn, så sier jeg «Hei, jeg heter Lena, og jeg liker å lage mat». Og da må alle som liker å lage mat opp og bytte plass. Jeg heter Silje, og jeg liker å gå på ski. Ok. Jeg heter Camilla, og jeg er veldig glad i å gå i fjellet. Elevmentorene er kjernen i drømmeskolen. De rekrutteres blant de eldste elevene, får opplæring og knyttes til de nye klassene gjennom hele skoleåret. Mentorene har flere oppgaver. De tar imot elevene ved skolestart, deltar i klasserommet og skaper møteplasser på skolen. De gjør en veldig god jobb. Fordi de møter elevene på en annen måte enn vi lærerne gjør. De ser ting som vi lærerne ikke ser. Og det kan være enklere for elever å komme til en medelev i stedet for til en lærer. Det viktigste for meg, det er den forlenget armen disse 20 elevmentorene er ut i skolemiljøet og for å skape trygghet og en god overgang fra barneskolen til ungdomsskolen. Elevmentorene våre, de er veldig opptatt av at vi skal ha det bra i klassen, men de har mye fokus på at vi selv skal sørge for at miljøet skal være bra. Det er aldri noe vanskelig å få elevmentorer til å delta i øvelsene. De ønsker å bidra, og jeg er veldig tro på det med ung til ung formidling. Så i dag så er temaet vennskap. Rett og slett dette med å bli venner, være gode venner, hvordan man kan være en god venn, og hvordan andre kan være en god venn mot deg. Og dere er fortsatt veldig unge, altså det er bare starten av videregående, og det er ikke sikkert dere har funnet dere beste venner enda. Nå vil jeg og Lena rett og slett at dere skal skrive på post-it-lappene de egenskapene dere mener en god venn skal ha. Okay, nå har vi fire hovedkategorier, og det er det en som bryr seg og være omsorgsfull. Noen man kan ha det kjekt med, lage minne med. En man kan stole på, og stille opp uansett hva som skjer. Ja. Grunnen til at jeg valgte å bli elevmentor, det var fordi at jeg ville bidra til et bedre fellesskap på skolen. Ja, jeg lærer veldig mye av det selv. Jeg tenker mye mer over hvordan jeg er mot de nye elevene og tar dem imot i forhold til hvordan jeg tror jeg, hvordan jeg ville ha vært hvis jeg ikke var elevmentor. Det har vel gjort at jeg har blitt mer voksen. Fra første klasse så var jeg kanskje den som var litt som bias. Likte å tøye grensene litt og alt det der. Så når jeg da på en måte ble elevmentor så følte jeg at nå må jeg ha mer ansvar. Jeg må stå litt frem som et godt eksempel. Hvis du tar tre og tre da, så har vi fått noen litt mange igjen. Ja, det går an. Ja, at vi tar... Ressursgruppa er en del av drømmeskolen, der elevmentorene deltar sammen med ansatte og ledelse. Så er vi så heldige. Ressursgruppa har sammen ansvaret for å gjennomføre drømmeskolen. Og dere vet at vi prater med stemmen vår, men vi prater også med kroppen vår. Blikket vårt,
ansiktsuttrykk, hvordan vi da sender signal til hverandre. Og for å ha et godt klassemiljø så må vi være obs på både kropp, ansiktsuttrykk og stemmebruk og sånne ting. Og det skal vi trene litt på nå. Hvordan kan vi være lyttere? Vi kan være gode lyttere, vi kan være dårlige lyttere. Ja. Og så bare tørker jeg, og så bare ett minutt til start. Og så bare spurte jeg utover det. Jeg hadde skutt ganske dårlig da, de første rundene. Men så på siste skyting så treffet jeg endelig blinkene. Jeg fyker ned. Men, God lytter. Hvordan var det å spille den rollen? Hva synes du? Det var mye kjekkere det enn å være en dårlig lytter. Fordi du kunne få detaljer i historien som du ikke fikk tidligere. Og så følte du at historien ble mye bedre, fordi fortelleren levde seg mer inn i det. Ja, ja. Det påvirker historien, rett og slett. Ja. Ja. Ressursgruppa har overordnet ansvar på skolen i forhold til drømmeskolen. Det som er utrolig kjekt og godt med å ha et sånt team rundt seg, det er at du faktisk får muligheter til å gjøre så utrolig mye mer. En får jobbe atskillig mer systematisk med læringsmiljø og klassemiljø i det hele tatt det psykosociale miljøet på skolen. Kan det være noen hindringer som gjør at vi ikke er den optimale inkluderende klassen hvor det ikke skjer noe mobbing eller utestenging? Drømmeklassen er det konkrete arbeidet i klasserommet som følges opp av læreren gjennom hele skoleåret. Som blir litt sånn tens. Ja. Drømmeklassen 1 er et 3 timers opplegg som gjennomføres i løpet av den første skoleuka. Alle nye elever involveres i arbeidet med å få et trygt og godt læringsmiljø. I vårhalvåret gjennomføres drømmeklassen 2, som også er et 3 timers opplegg. Nå så skal dere få utdelt hver sin post-it-lapp og hver sin pen. Og der ønsker vi at dere helt konkret skal skrive ned én ting som dere ønsker skal skje for denne klassen, noe dere har lyst til å oppnå i denne klassen, for rett og slett bli drømmeklassen. Når høsten kommer, så tar dere fram igjen boksen, og så kommer dere til å se på de lappene og de ønskene som dere har puttet ned i boksen. I drømmeskolen blir det lagt stor vekt på elevenes ressurser og bidrag. Inkludering, tilhørighet, gode relasjoner mellom lærer og elev og mellom elevene er viktige temaer i gjennomføringen av drømmeskolen. Vi har laget system på den måten at vi har gitt lærerne ressurser til å drive med arbeidet på skolen. Og derigjennom så har vi fått en aksept både fra tillitsvalgt og hele kollegiet til at dette er noe vi vil. Før vi startet dette, da var det veldig mange lærere som var skeptiske til drømmeklassen, at det var kanskje bortkastet penger å bruke på dette her. Og det som overrasket meg, det var at jeg kom inn i første klassen jeg var med i, da, drømmeklassen 1. Da visste det seg at de som var kontaktlærere, de var jo veldig, veldig positive og enormt kontaktsøkende med eleverne. Så da fikk jeg et nytt bilde av det. Vi ser også at det har stor effekt allerede til første året, at læringsmiljøet hver klasse på VG1 blir bedre. Samtidig så er det kontaktlærere som ser at det er gode modeller og metoder man kan ta i bruk hvis man for eksempel sliter med klassemiljø. Jeg tenker at tankegangen bak hele drømmeskolen trenger vi mer av i norsk skole, særlig etter hvert som det blir mer og mer fokus på resultater. Drømmeskolen handler egentlig om et stort lagarbeid. Og det lagarbeidet, det er forankret vi veldig sterkt hos ledelsen på skolen. For jeg mener at skal vi få det til, så må rektor gå framfor og stå i førersetet for det gode læringsarbeidet. Og derfor har vi gjort det sånn her. Det er absolutt ingenting negativt med drømmeskolen, så altså, jeg tror ikke det er synd om de som ikke har drømmeskolen, faktisk. Thank you.